Ja, da vil jeg si at å bli nominert, det fantastisk. Men det også forferdelig, for vi vet at det kun blir én utvalgt. Men å bli nominert betyr at man har berørt. Og det jo det film handler om, å berøre. Men da vil jeg gjerne spørre, hva kommer det av at det mest mannlige filmregissører som får æren av å berøre det norske publikum og et internasjonalt publikum når det gjelder Norge? Og jeg lurer på om Filminstituttet selv legger merke til dette skillet her. Det jo også kanskje juryen her som ikke har plukket ut filmer fra kvinnelige regissører. Men det kan jo ikke være riktig når man står og gir premiere av menn og applauderer menn i dag i 2022, og kun menn, når det gjelder den store rollen i norsk film, som regissørens rolle. Dette hadde jeg ikke tenkt å si. Jeg tenkte det kanskje litt sånn litt hyggelig å si av en gjest. Men jeg vil bruke anledningen til å se det fra en kvinnes ståsted. At jeg må gjøre noen ting. Det kan ikke være slik at fordi at man har fått seriemuligheter i TV, så puttes kvinnelige filmregissører dit, og mennene kupper norsk filmbransje, slik som jeg ser her i kveld. Men i håp om forandring, så skal jeg nå... Skal jeg bare skyte inn en ting? Ja. Vi snakket om at det altså et fantastisk nivå på det vi har sett. Det et fantastisk nivå på det som laget. Og totalt sett så variasjonen i et land som produserer ikke mer enn noen 20 filmer formidabelt. Ok, nå ventet jeg meg litt støtte fra deg da. Ja, men det jeg sa. Ja, det skal vi få. Det har vi sagt nok. Ja, ja. Da skal vi gi enda en gave, holdt jeg på å si, en premie til en mann eller menn som ikke går i skjørt.